Og hva skjer her? Hva føler du akkurat nå? Nei, jeg kunne ha gått bedre, det der. Og hva skjer her? Her er det faktisk akkurat det samme som er i ferd med å utspille seg her borte. Her har vi Stabæk. Han ligger litt kinket til. Vi får se. Vi har sett han gjøre gode ting før. Det er ikke mulig at mannen blir våt her nå. Splosh! Der borte er pinnen. Der er ballen. Der er mannen. Hva føler du akkurat nå? Nei, det var ikke så veldig bra. Ble skitten og... Nei og nei. Alt er jævlig. Enda en hyggelig dag på golfbanen.